Shit, bra. Fy fan. Fy fan det. Helvete vann. We'll be passing by and they'll be wasting time just waiting for new. En stor ære nå ønsker dere velkommen til Hitchhals. Super Speed 3000 Boats. The Kai, the 3 Book and a Browse. Ja. We'll be dancing in the dark. Bare dunker den her. Der er vi jo. Dunker den her. Ja. Hva skal vi gjøre? Dunke. Har vi noe å drikke på i dag, Daniel? På veien? Jeg begynner å bli tørst. Vi har noe opplegg. Oi. Fra tax-free-en. Liten lure på barnesikring. Barnesikring, gutter. Og ekstra barnesikring med en champagne! Oi, faen. Direkte inne. Nå har vi stjert bilen til Henrik. Skulle kanskje tro at han har en jævlig svær bil, men han sitter i baksetet. Kanskje den siste bilen du finner, faktisk. Nå skal vi på match. Drikke øl. Se Henrik vinne. Trekke drone, vet du, når du har bil. Henrik, hvordan synes du gikk i kveld? I kveld? Det gikk lord, som man sier i Danmark. Lord. Tap. Noen taper og noen vinner, sånn er det bare. Men Henrik tar tapen med et... Vi er fornøyd for det, vi. Tapen med smil. Ja, tapen med smil. Men jeg og Andreas... Vi er jævlig fornøyd. Vi er det. Ja. Vi har fått lov å være til en halv. En alkoholservering. Sett på Henrik. En håndball, faktisk. Sett på Henrik. Kost oss. Nå er det mer fullt tilfeje. Vi har drikket jævlig mye pils. Ja, det er 15 halvlitre. Ja, noen har gjort det, og noen... Noen har kjøpt det halvdags, og noen har tatt det, men sånn er det. Ja, sånn er livet. Ikke alle kan vinne hver gang. Ta på vin. Det er hardt å se på en dag nå.